Alene, ja. I dag står vi med den mest kjente bergenserinnen gjennom tidene bak oss. Nemlig, hvem står vi med? Jo, vår kjære Amalie. Amalie Skram. Og det gjør vi fordi at i dag skal vi snakke om, ikke så mye om Amalie, men vi skal snakke om Amalie Skram-statuen. Ja, det er egentlig en fantastisk samling dette her. Utrolig mye spennende materiale. Og hvor passer det egentlig bedre å være da enn her mellom teaterarkivet sine hyller og fortelle da denne historien om Amalie Skram? Ja, jeg må jo fortelle bakgrunnen her. I 1949 feiret Det Nyttige Selskap sitt 175-årsjubileum med å gi Bergen da statue av Amalie Skram. Forfatterinnen var kommet hjem om hun ville det eller ikke. Ja, historisk. Amalie Skram var født i Bergen i 1846. Faren Mons Alvar gikk konkurs da hun var 11 år, og bare 18 år gammel ble hun gift med den 9 år eldre skipskaptein Bernt Müller. I begynnelsen av 1870-årene kom hun inn i miljøet rundt Bergens Tidende og skrev snart ulike litteraturanmeldelser. I 1877 fikk Amalie Skram nervøs sammenbrudd, og noen år senere ble hun separert, og i 1882 skilt. I 1884 giftet hun seg på nytt med forfatteren Erik Skram og flyttet til København. Den ble siden separert, også fra han. I 1885 utga Amalie roman Konstanse Ring. Siden kom en rekke romaner og noveller, hvorav mange regnes blant våre viktigste litterære verk. Romanserien Hellemyrsfolket kjenner dere mange. Den utkom i perioden 1887 til 1898 og skildrer livet på Bergens skyggeside. I naturalistisk stil beskrev hun her kontroversielle temaer som fattigdom, rusmisbruk og psykiske lidelser. Amalie Skram søkte flere ganger norsk diktergasje uten hell, og fikk etter hvert et anstrengt forhold til Norge og til Bergen. Da Jon Lund inviterte hun til avdukingen av Ole Bull-statuen i Bergen i 1901, svarte hun: «Jeg har hverken lyst eller trang til noensinne at gjense mine landsmenn i fedrelandet.» Hun var ferdig med Norge. Amalie Skram døde i København i 1905, nedbrutt og syk. Og på urnen insisterte hun på at det skulle stå dansk borger, dansk undersøtt, dansk forfatter. Ja, på tross av et dårlig forhold til Norge, var det her og ikke i Danmark hun hadde stor suksess som forfatter. Og dette var da bakgrunnen for at reiselivsdirektør Kristen Gran Bøg og arkitektene Gerhard Stolz og Robert Kloster fremmet et forslag om en statue av Amalie Skram til Det Nyttige Selskaps 175-årsjubileum. Christiania Kunst- og Metallstøberi, Ernst Polesinskis AS, sa seg villig til å påta seg dette oppdraget. Komiteen ønsket at skildringen av forfatterinnen skulle betros en kvinnelig kunstner. De mente derfor at Maja Refsum, en av våre fineste og mest kultiverte bildehuggere, sitat slutt, skulle tilbys oppdraget. Refsum kom snart til Bergen for å se på Klosterhaugen der statuen skulle reises, og påtok seg da oppgaven. En avtale med Refsum ble inngått da i februar 1948. Statuen skulle da forestille forfatterinnen omtrent på den tiden da første del av Hellemyrsfolket, Sjur Gabriel, kom ut i 1887. Det var mange forberedelser som måtte gjøres før Amalie Skram-statuen kunne få sin velfortjente plass på Klosterhaugen. Her ser dere nysgjerrige 20-gutter som følger med mens man prøver ut hva som skal være statuens endelige plassering. Ja, den 19. oktober var det da klart for statueavdukningen. Det var folk overalt i og rundt det vakre grøntanlegget på Klosterhaugen. Plasseringen var ifølge Bergens Arbeiderblad helt riktig. Amalie Skram kunne nå nemlig skue ned mot Kortpilsmauet, der hun hadde vokst opp. Med bronseblikk ville hun følge livet i barndommens gate, skrev avisen. Ja, blant gjestene var også Amalie Skrams slektninger, hennes sønnedøtre og brordatter. Under avdukingen spilte først divisjonsmusikken ved rundene. Deretter redegjorde borgermester og preses, altså leder for Det Nyttige Selskap, Einar Olsen, for arbeidet med statuen, og omtalte da Amalie Skrams barndom i Bergen.
Amalie Skrams sønnedatter Mojo Kristen Johannesen foretok deretter den høytidelige avdukingen. Amalie var kommet hjem. Avslutningen ble avsluttet med nystemten. Og deretter var det da høytidelig lunsj for fiffen på Bristol med billedkunstner og ordfører i spissen. På kvelden, så seg hør og bør, var det festforestilling på Den nasjonale scene. Morgenavisen rapporterte at stemningen var hele aftenen meget høy og utløstes til slutt i en brennende begeistring. Det var historien om Amalie Skram-statuen, og den står der i dag. Og et vakkert tilskudd til de mange statuene i Bergen.